t-skjorte i Prems og Dennis butikken.no! Kjøp! Vær så snill! Hallo! Hei, Prems! Velkommen tilbake til Prems og Dennis med Ruben, og vi spiller Minecraft. Jeg skatt deg, Prems. Jeg var ikke helt klar for deg. Jeg hørte det. Jeg bare, wow, wow! Uansett, vi spiller på Hypixel høye pikseren, og vi skal spille litt TNT-leker. Woohoo! Ja, men nå vi klare til å løpe. Dette TNT Run. Det veldig simpelt. Det ord. Bakken detter under deg når du løper, ikke sant? Så du skal parkurere av gårde. Mm-hmm. Jeg vet ikke om du har spilt det før, Ruben. Jeg har spilt det et par ganger før, tror jeg. Ja, men da er du klar for eventyr. Jeg vet om man kan cheate på det, så. Du kan cheate. Ha! Hvis du står mellom to blokker og holder inn dukkeknappen, så står du der evig. Hacks. Ja, men da. Nå skal jeg gjøre det i hvert fall. Nei, ikke jeg har jukset, gutta! Yeah. Parkourer. Åh, må han med livet? Åh, da så jeg Ruben tok en i hvert fall. Jeg tok en? Ja. Åh, swag. Livet. Nei, prøv med den, Ruben. Oh my god. Jeg ser deg, Ruben. Ruben. Gå vekk. Ruben. Gå vekk. Ruben. Hvor er du? Jeg er bak deg. Gå vekk. Kom og si hei til meg. Nei. Jeg har julegave til deg. Det har du ikke. Nei, vel. Det er ikke jul engang. Åh, det klør i nesa mi. Ah! Nei. Du må alltid klø i nesa når du ikke passer å klø i nesa. Nei! Jeg klø i nivå 3! Har ikke jeg sånn dobbelthoppa? Jo. Og sånn gjør man det, ok. Det er lenge siden jeg har gjort det. Nå brukte jeg opp nå. Nei, jeg har to til, jeg vet. Jeg har kjøpt masse coins og greier. Eller, nei, jeg grindet, ok? Pay to win. Ah, åpne. Ja, jeg gjør alt for å vinne, vet du. Hei, Preben! Hei, Preben! Hei, hei. Preben? Preben? Hva? Prøver du å unngå meg, eller mister slash frøken? Jeg har ikke tenkt å snakke med deg. Litt uek, helt sikker enda. La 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 la. Jeg er bak deg. Jeg ser på ryggen din. Sånn. Nei! Ha det bra. Nei! Faen! Døde du? Ja, jeg gikk i min egen felle. Du gikk i din egen felle? Ja. Det hører jeg. Nei! Ikke spør hvordan jeg greide det. Preben, hvordan greide du det? Det er bare sånn som skjer. Hæ, hva sa du? Det er bare sånn som skjer. Ja, det er det. Åh, oh, parkourer, parkourer. Åh, oh, åh. Oh. Parkourer. Stay in the line. Stay in the line. Ok. Nei, nei, hopp, hopp, hopp. Er du det? Jeg så det. Er du fremdeles i livet, Ruben? Det er jeg. Damn boy, hvor er du da? Jeg løper rundt der helt nederst. Nei, nederst? Ja. Oh, jump. Der jump. Er du der, da. Jump. Jump, jump! Hei! Ha det bra, Ruben! Ha det! Snakkes! Skal vi spille en ny runde? Ruben. Hæ? Jeg føler det så riktig å være slem. Dennis, det føles jo riktig å... Æsj! Jeg kan lukte stanken helt hit! Unnskyld, forresten det jeg sa med denne cheaten jeg hadde, det var bare tull, jeg skulle se den der jeg prøvde å gjøre det. Åja, du prøvde... Du må ikke si det da! Jeg hadde gått rett på, ja. Ok, nå begynner det å bli trangt og lite plass. Nei! Har du blitt sykebil, eller? Ja. Parkourering. Hvordan gikk det? Nei, nei, jeg vil opp. Jeg vil opp. Oi, han der gikk fort. The lag is real. Oh my god. Hvilken nivå er dere på? Jeg er på 3 nivå. Aha, jeg er på 2. Parkourer! Nei, det gleder jeg ikke. Nei, Ruben, hva er det du driver? Ruben, nei! Boys! Hei, hei. Står i veien for meg, greier du? Dotter ned, Dennis? Nei, jeg greide meg faktisk. Ren foraktelse. Nei! Ha det bra, Preben. Ruben! Nei! Preben! Jag skal inte dø i dag. Hvor er alle sammen? Ha det bra. Jeg er hjemme fra PC-en din, hvor er du? Jeg er her, jeg døde. Nå slutter du, Danes, nå slutter du. Gjør jeg det, ha mad skills, yo. Hvilket level er du på? 10.000. Oi. Datter du ned. Nei, nei. Du too much pressure for en setter Dennis. Ok, nå skal vi spille en litt annerledes TNT-lek. Og det er TNT-tag. Det er rett og slett bare season, egentlig. Slik jeg husker det, er det ikke det? Det er sånn bare at du blir sprengt i fillebiter hvis du ikke... Ja. Kult, det liker jeg. Ja, det er sånn... Jeg kan være DJ bak her og være... Tjekka, tjekka, waka, waka!
DJ Ruben. Buuu! Gå vekk! Åh, damn! Se på han her! Han var kjekk, ass. Hva det du ser på, Ruben? Hvor er du, da? Jeg er midt i serious business her. Oi, da, ja. Oi, Ruben, jeg visste ikke du hadde den siden der, jeg. Ikke se på meg. Løp! Nei, jeg er den den! Du er den den. Hvordan gjorde jeg det? Ja, det slår på folk. Hvordan? Så det er rett og slett sånn at du ikke skal ha TNT. Og hvis du har TNT-en etter at tiden går ut, da dør du. Da er det hvordan, hvordan vet du at det er TNT-en egentlig? Du har TNT i handen da. Ok, det gjør litt mening egentlig. Ja, det gjør det. Har du ikke TNT? Hei, Preben. Preben. Du har ikke TNT. Preben. Klem. Klem. Ja. TNT fyr! Ok. Ta Preben. 7, 6, 5, 4. Boom! Puff, sa det. Og det er en ny runde, ja. Nei! Jeg så en TNT-kare, men det skjedde ingenting. Jeg ble tatt, men så tok jeg den igjen. Nice. Det var en comeback. Back home? Back home. Er det et fransk ord? Back home! Back home. Ja. Det er reverse comeback når du comebacker tilbake til comeback. Au! Slutt å slå på meg, de folk. Folk. Ja, de slår på meg for å dytte meg ut herfra. Det er slemt. Nei, hvordan fikk jeg den? Hallo, bror! Ta den, du! Nei, hvorfor ikke? Jeg vil ikke ha dette! Jeg vil ikke ha dette! Fem! Jeg kommer til å sprenge! Jeg vil ikke sprenge! 3, 2, 1! Det var nesten... Overlevde? Ja. Det var en nær død opplevelse. Hvorfor folk slutter å slå på meg? Jeg blir så irritert. Hvorfor får jeg TNT? Jeg vil ikke ha den dritten her! Oi. Parkurer. Nei, du fikk en... Du er i lomma mitt. Hvorfor er det? Nei. Hva skjer, Ruben? Jeg har noe til deg. Jeg vil ikke ha noe av deg. Jeg er lei av dine julegaver. Nei. Nei! Nei! Ta den, du. Hei, Ruben. Ruben, gå den veien der, ja. Vær så still. Nei. Jeg føler jeg helt alene på dette mappet. Så her står han og camper da. For et svin er joiner. Nei, buuuu, Johannes! Vi skal feste her oppe. Jeg er så vant med å spille CS'en at jeg holder en shift for å gå sakte. Det er ikke helt bra. Åh, der kommer det to! Ja, der kommer det to opp! Det kommer tre opp! Bail! Løp! Nei, jeg er gitt! Det vil ikke være gitt! Jeg må finne noen folk. Ok, jeg synes det var et TNT-folk. Hvor er jeg? Det kommer en fyr med TNT! Nei, jeg kommer til å dø. Jeg vil ikke dø! Hei, Breven! Nei, det er ikke lett! Nei! Nei, jeg kommer til å dø! Ja! Nei! Vi drepte hverandre! Hva skjedde der? Slow replay, Ruben! Ja. GG, vi får ta en ny runde, det var kjempegøy. Ruben? Du er ditt. Det virer her! Satan. Hei, vær så god, Ruben. Det var ikke så snilt, Dennis. Hei, Dennis! Ha det, Ruben. Nei! Drep slalomgutten 1, 2, 3. Ikke lyst til å være hit! Slalomgutten 1, 2, 3! Ja, han er jo glad i slalom, da. Det er sånn bare, jeg trenger brukerland. Hva er jeg like for noe? Så ser jeg bare på siden, så står det slalom-skitt der. Slalom! Og jeg er gutt! 1, 2, 3! Nei! Premet er hit. Oi. Der er du! PvP-fyr, sånn. Nei! Hva er det? Ja! Nei, kan du slutte å gi den til meg? Jeg vil ikke ha den. Kom igjen, PvP! Der, ja. Det er spennende å se på. Kom igjen, løp! Nå da! Slalom, gutt, ned og drøy! Oi. Det er alt for høy spenning. Jeg må gå bak til her. Strategisk løping. Er det noen bak meg? Nei. Jeg føler meg trygg. Jeg gjemmer meg her nede, ass. Nei! Løp nå da! Nei! Nei, er det en TNT-fyr her? Kaboom! Det var close! Det var for nært for... Var too real? Ja, for å være komfortabelt. For ekstra... Se camperne da! Nei! Løp! Jeg har 30 sekunder, ok. 30 sekunder. Hei! Du! Hva er det du driver med? Hæ? Hvor er det folk? This is it!
Min taktikk er alltid bare å snu meg og ta tilbake TNT når jeg får den. Ruben, du har TNT i hodet. Ja, jeg vet. Og det er jeg også. Preben! Nei, ikke du driver meg! Gå vekk! Ikke du driver meg, Ruben! Utlegg fra botten her. Åh, fikk det vekk, Det er 50 sekunder igjen. Nei! Nei, kom her! To! Nei! Rup! Fyre fred, Preben. Røkt! Røkt! Hashtag sløkt. Defekt. Defekt. Oh. Er det der maleselskap? Er det hashtag flekt? Ja. Er det nes? Eller sitter, har, du sitter i rettssalen. Nøkt! Men da må jeg tenke, Du sier noe kjempe til Dennis og bare frekt! Frekt! Skal bleke tennene. Blekt! Slutt å kamp! Jeg kamper ikke. Jo! Nei. Hvordan vet du det? Slutt å kjempe, ser jo på deg! Nei, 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 nei! Lager video her! Ah, det har kommet til fyr! Løp! Halla, Rufus. La oss jobbe sammen. Du har på headset, du kan ikke høre noe! Slutt å kjempe! Ser du på meg nå, Preben? Ja. Det er rumpa meg oppi været til deg. Kjemper! Det er jo ikke noe kjemping det her, altså. Strategisk plassering. Nei! Nei! Hashtag re-ekt rage rage rage. Så var det siste sekund nå da. Åja, nå starter vi her da. Ja, vi starter på nytta. Oi, sykt fort, nei. Nei, vi starter på nytta, det var sånn at jeg trodde jeg var med. Ja, bare totally down, bare Jeg er med. Valle for the win. Jeg vet ikke, det er stedet i Bamle til Valle. Er han fra Valle? Halla, Valle, der er jo Valle efter vi der, jo. Ja. Halla? Hva er det? Mitt fjell! Mitt fjell! King of the hill! Ja, blir disconnectet regnet med. Okay. Vi måste, Ruben! No! Ruben. Ja, der kommer du tilbake. Åja. Nei, der kommer den til en tigger der, jeg vil ikke lykke! Løp, løp, han er etter deg, Han er den, eller? Ja. Nei! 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 4! 2! 1! Boom! Åh, det var nær døden opplevelse, det. Det var så nær døden, det. Åh! Eller det er som har skjedd da. Kan du drive med på fordi jeg banket om? Drepte jeg. Han har Valle FTV snakket russisk da, så... Da, tviler på at det er her. Kanskje det er en russer som bor i Bamle da? Ja. Han, ja, det er TT etter deg, Dennis. Er det en TT etter meg? Ja, rett etter deg, rett bak deg, Åh, han kloser, Åh, nei, nei, åh, igjen. Jeg vil ikke dø. Åh, jeg kan se døden. Åh nei, jeg kan se barndommen. Jeg skulle gjort så mye mer. Boom. Ja, ja, gutter, da feilet vi. Vi greier ikke å vinne noen ganger. Unnskyld, ikke meninga. Det var for dårlig, Ruben. Uansett, tusen hjertelig takk for at du så på. Gleder meg at du liker og del videoen overalt. Og tusen hjertelig takk for at du så på. Abonner og alt det der. Ha det bra! Ha det bra! Skjønner dere hvorfor jeg gidder å henge med dere, eller? Den eneste vennen jeg har som randomly tar fyr. Åh! Oh.